Red Rocks. Hei, velkommen til Pisspreik nummer 22, og 28. del av Pisspreik-serien. Jeg tenkte jeg gjør litt annet. Jeg tenkte å stå, i stedet for å sitte på rumpa mi i to timer. Og bevege meg litt rundt i stedet. Hvor ofte skal det komme sketcher? Sketcher kommer kanskje en eller to ganger i måneden. Kanskje en rant i måneden, og så en pisspreik i måneden. Cirka. Det kan variere fra liksom 50 pisspreiker i en måned, og 50 sketcher i en annen måned. Så liksom, det er helt, men det er sånn cirka som det skal være da. Hva heter katten din? Dette her er Mumfy, og dette her er Palios. Kan du ha med Berlioz i pisspreik-videoen? Ok. Hva var det første spillet du spilte? Det første spillet jeg spilte tror jeg kanskje er Josefine på skolen, eller Josefine på rommet. I hvert fall et av de der gamle Josefine-spillene. Only early 2000 kids will probably remember, I don't know. Hvorfor har du så stor nese? Jeg har ikke stor nese. Hvor gammel er Ole 3 år? Der skulle du kanskje tro er sånn, han er jo 3 år selvfølgelig, herregud, han står i navnet. Men nei, han er 21 år. Hvis du ser på den første videoen som Ole 3 år var med på, som heter 3 års syndrom, det kommer sånn greier der, så sier jeg faktisk at han er 21 år, men han får et syndrom, så gjør sånn at han oppfører seg som en 3-åring. Jeg synes den videoen er ganske cringy, men hva skal man gjøre? Venninna mi elsker Marcus og Martinus, så hun har tenkt å lage en video på YouTube som heter Pikkprat nummer 1. Den skal ikke hete Murdrox, og hun skal hakke ned på deg. Du burde se den. Vær så snill å få venninna til å lage den videoen. Hvis hun lager den, så skal jeg love deg at jeg kommer til å lage en reaksjonsvideo til den. Kan du smøre peanøttsmør i ansiktet og få katten din til å slikke det? I hvert fall Berlioz liker i hvert fall å slikke håret mitt. Jeg vet ikke hvorfor. De som har følget meg på Snapchat har sett det. Hva? Kan du være så snill og slutte? Følg meg på Snapchat, markus.sannes, eller scan sånn kodegreie. Jeg hadde ikke peanøttsmør, så jeg bruker smør og pianeter. Kom igjen nå! Rist ræva di på meg! Rist den ræva på meg pus! Rist den ræva på meg pus! Shake it, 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 pus! Det stinker dritt! Herregud, det stinker kattbæsj! Nei, nå står liksom katten under der og har veldig så smør. Nei, usj. Gå vekk. Hvor er de engelske videoene dine? Neste uke så kommer det mest sannsynlig en rant som skal være på engelsk. Jeg skal også lage en engelsk sketch snart. Det er to engelske sketcher her på... Nei, tre! Shit! Kan du slutte? Kattedriten driver og slikker smør overalt. Gå ut. Har du noen dyr? Og nå ligger det smør over hele gulvet mitt. Ja, det kan dere slikke opp, Mumfy. Ja, sånn, ja. De slikker det opp nå. Som sagt så har jeg Mumfy og Berlioz som katter, men jeg har også to hunder som driver og bjeffer noe helt sykt nå, og ødelegger filmingen min. Jeg vet ikke om du kan høre det. Den andre lyden er Berlioz som slikker på smørkniven. Jeg bare gitt og begger ikke over. Hvordan er det å ha 12.000 abonnenter? Helt fantastisk. Tusen takk. Kødd deg! Berlioz driver og biter i boksen nå. Jeg kødder ikke. Stod deg på brygga i 21 forrige uke og tok bildet av ryggen din. Så koselig! Følger Marcus og Martinus det enda på Instagram? Jeg vet ikke helt. Men jeg snakket faktisk som legit. Jeg snakket med Marcus fra Marcus og Martinus på telefonen. Som jeg kødder ikke, no joke, jeg gjorde det. Jeg kjenner han fyren som er regissør for noen av musikkvideoene deres, og som driver og lager dokumentarserie om dem. Da bare ringte Marcus meg og sa at han likte videoen min, og det er jo koselig. Kutter du på grunn av Emma? Hvor mye koster Sony Vegas Pro 13? Det er veldig lett å google, men jeg skal bare si en ting. Kom, kom nærmere, kom nærmere. Det er veldig, veldig lett å skaffe seg gratis. Jeg sier ikke at jeg har fått et tak gratis, men det er jo veldig enkelt å få tak. Hva ser du etter i en jente? Jeg vet ikke hvorfor, men for meg så er det et stort bonusboost å ha samme musikksmak som meg. Fordi jeg har funnet at de som har veldig lik musikksmak som meg, pleier ofte å ha veldig lik personlighet som meg også, og pleier også å ha andre like interesser. Det er liksom number one bonus. Hvis du har samme musikksmak som meg, så er det
Savner du harambe? Hver dag. Blir du ikke lei av de dumme kommentarene? Løk. Liker du plomme? Alla taco eller pizza? Hvor ofte runker du fisspreik? Liker du flatbrod? Nå er du så jævlig kålrot. Hva er en grønn mudrocks? Har du en kirke? Kan du synge bæ bæ lille lam? På islandsk, på en skala fra 1 til 10, hva er favorittfargen din i alfabetet? Kan du døbbe et eple? Liker du å se på hundeporno? Why am I still getting random og teite kommentarer? All time favorite blant Arctic Monkeys? Jeg er ikke helt sikker, men i hvert fall enten AM eller favorite worst nightmare. Ikke for å være frekk, men du er kul. Hvordan våger du? Og hva er din favoritt norske YouTuber? Nå nylig så tror jeg fant min desidert favoritt norske YouTuber, Randulle. Han er helt fantastisk. Sjekk han ut hvis dere ikke har gjort det. Hvilken sang er denne linjen i seg? If you could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep but now I'm gay. Søker du kjæreste? Kan du lage en Magnus takeover-pisspreik? Kanskje en gang i fremtiden. Fokuser ditt kamera, Sonja. Har du sett Suits, guys? They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Har du sett Suicide Squad? Ja, den sugde. Det var alle kommentarene jeg gadd å finne, og nå... Loot crate. Åh, oh shit, det er Harley Quinn. Den eneste karakteren jeg hater i Suicide Squad. Er det her sokker? Vær så snill og vær sokker. Det er sokker! Da har vi en t-skjorte fra... Hæ? Kan noen skrive kommentarer om hva det her er, for jeg har ikke peil. Og så har vi... Helvetesgutten. Det er en sparegris! Eller en fisting-dildo. Det var alt for denne gang. Skriv ting i kommentarene, så blir vi kanskje med i neste pisspreik-episode. Dette har vært pisspreik-episode 22. Håper du likte den. Let's shoot for a million likes, please. And I will like my nudes. Ha det bra. Ses neste gang. Can I be anybody that I wanna be?